Jeg har funnet opp noe helt nytt. Noe som er superfantastisk. Snart kommer hele verden til å vite hvem jeg er. Ha, ha, ha. Nå skal jeg gå til Paw Patrol og prøve min nye oppfinnelse på dem. Ha, ha, ha. Oi, oi, Chills. Det kiler i nesen min. Tjo! Rubble, æsj! Hva har du gjort? Så ekkelt! Du kunne ha snudd deg en annen vei. Oi, Chase, unnskyld, jeg gjorde det ikke med vilje. Jeg lover. Ja, så ekkelt det ble. Oppfinnelsen min funker. Jeg er en ekte vitenskapsmann. Jeg kommer til å bli kjent overalt. Oi, oi, det kiler i nesen min også. Atsjo! Æsj! Chase, gjorde du det med vilje, eller? Rubble, så fin du er. Atsjo! Nå har jeg fått nok. Har dere planlagt alt sammen, eller? Æsj, nå har jeg snørr overalt. Så morsomt. Og mens valpene krangler, skal jeg gå og stjele noen sin bil. For det er ikke så veldig gøy å gå rundt omkring. Jeg skal gå og vaske det av. Uff, så ekkelt. Jeg vil ikke være dekket av snørr. Det er jo bilen til kattegutt. Så fin og kraftig. Det er den jeg skal stjele. Ha det, tabere. Og her er løsningen. Det er Romeo igjen! Vi må ta laseren hans før han rekker å smitte alle sammen. Rubble, bli igjen på basen og si til Sky at hun må hjelpe oss. Og jeg og Rocky skal prøve å ta igjen Romeo. Greit, Chase! Unnskyld, Chase. Jeg skal vaske alt vekk nå. Sky, hører du meg? Ja, jeg hører deg, Rubble. Vi trenger hjelpen din. Vi må finne bilen til kattegutt. Romeo stjal den. Men vær forsiktig. Romeo har en ny og veldig ekkel oppfinnelse. Alt forstått. Jeg flyr. Du kommer deg ikke vekk fra oss. Gi opp. Dumme valper. De tror at jeg kommer til å stoppe sånn av meg selv. Nei, jeg kommer til å stoppe deg. Jeg er så lei av dere, Paw Patrol. Romeo, gi oss din ekle oppfinnelse. Og få bilen til kattegutt også. Ja, nå er din snørrete historie ferdig. I dag har dere vunnet over meg, men jeg kommer tilbake. Sett en like, og så får dere se hva jeg kommer til å finne på neste gang.